Så skal han demonstrere hvor raskt han kan snu sverdet. Det er en øvelse i dette som driver og konkurrerer med motorsag. Og som dere ser her nå, så har han et bur. Så skal vi se om han greier å snu sverdet og sette på plass dette her innen 12 sekunder. Klar, ferdig, kjør! Det var 12 sekunder! Ja. 76 kubikk i den der maskinen hans. Det er faktisk ikke mye som en moped, så den er ekle kraftige saker.